Ja, ok. Det blir litt kjedelig å teste ut dette her, siden det er ingen andre enn jeg som bruker systemet mitt. Så jeg tenkte jeg skulle legge inn noen brukere da. Og det kan jeg gjøre sånn, bare ved å sette en... Jeg kan kanskje bare sette en auto-ID også. Så setter jeg field, display name, og det vil jeg ha Morgan Kane. Så legger jeg til et felt til, så sier jeg at det er foto-URL. Ja, da fant jeg et bilde av Morgan Kane, så kopierer jeg da bildeadressen, og så legger jeg inn den da. Sånn. Så der har vi... Ja, det var litt merkelig den... Det var en sånn den. Kanskje jeg skal ta et annet bilde. Jeg likte ikke den. Nå sjekker åpne bilder i en ny fane. Det ser ut som det er litt sånn rar. Den, det er sånn data, og hele bildet egentlig er beskrevet med tekst. Ja. Prøv bare en annen. Jeg har mye lyst på et vanlig bilde. Ok, jeg kopierer bildet av det som mener, så prøver jeg det. Så går jeg inn og redigerer. Bare fjerner det som ligger der. Og så limer jeg en, ja, så som et vanlig JPEG-bilde. Så det så litt bedre ut. Jeg har lyst til å ha en bruker til, så det tar jeg inn en auto-ID. Display name. Det kan da være King Kong. Så må jeg ha King Kong. King Kong. Og finne et profilbilde. Det var svære greier. Der var den som ikke var så stor. Den er bra. Kopierer bildeadressen. Håper det er et vanlig bilde. Ja, det så fint ut. Så skal jeg det foto-URL da. Sånn kan jeg lage meg på måneden noen brukere. Ok, så nå har jeg fått to venner, King Kong og Morgan Kane. Så tenkte jeg skulle få dem inn da, bare vise om jeg klarer å vise frem vennene mine. Og da tenker jeg at her har jeg profilgreia mi. Ja, skal bare gjøre det veldig banalt her, legge en sånn horizontal ruler. Og så legger jeg inn venner her da. Sånn, så jeg lager meg da en ny fil som da heter venner.svelt. Sånn, og det den skulle jeg hente ut fra databasen da, og vennene mine. Så jeg lager et skript. Sånn. Så skriver jeg import db from, herregud, firebase.js. Sånn. Så kan jeg skrive let venner, er det ikke et array? Men så sier jeg const users. Da går jeg inn i databasen min, er det ikke db sin collection, og så kaller jeg, sier at er det users da. Sånn. Så sier jeg users, ja, kan du ta den on snapshot. Ikke sikkert det er nødvendig. Den vil jo på en måte oppdatere seg når det kommer noen nye venner inn. Ja. Ja, men det kommer da inn alle vennene, hver gang det skjer en endring da. Ok, så det jeg kan gjøre er egentlig å si at venner er lik snap.
sin docs, er det vel? Ok. Men dette er kanskje ikke så smart, fordi, for jeg får også med meg selv, men vi ser først hvordan vi får det til. Da. Så prøv i første gang også bare lage en H1, og så sier jeg mine venner. Da. Sånn, og da lager jeg en each. Venner as venn. Så setter jeg en else, og så setter jeg til slutt end each da. Og i den elsen så kan jeg bare ha en p for eksempel da, hvor det står laster venner. Bare vente til den kommer frem, og så lager jeg nå bare en p, og så skriver jeg prøver jeg bare å si nå venn sin display, unnskyld, venn sin data, sin display name. Se om det funker. Det jeg gjorde absolutt ikke. Da bare sjekker om fikk jeg får en feilmelding. Jeg har glemt forresten å importere venner i appen min, tror jeg. Så det er ikke så rart. Import venner from venner.svelte. Jeg ser om jeg kanskje også har glemt en... ja, det funket. Så der kommer... Der kommer vennene mine. Det eneste ulempen er at jeg får med meg selv. Da. Så, ja. Det kan vi se på neste film, hvordan vi løser det. Men dette er ganske sånn greit. Det går egentlig bare inn i den users-databasen, collection. Får da et snapshot av den, sånn at jeg får alle dokumentene som er lagret i databasen. Og så viser jeg frem de bare i sånn paragraph elementene, så ser vi, får vi Morgan Kane, Lurie Langslett og King Kong. Yep. Så det er bra.